Elevene ved Ås videregående skole fikk en spennende start etter sommerferien, da finansminister Siv Jensen møtte opp første skoledag. Finansministeren ble godt tatt imot av rektor Anne-Karin Øksnevad, før hun talte foran de nye elevene om viktigheten av å velge yrkesfag. Så vet jeg at mange av dere som her i dag har valgt yrkesfag. Og jeg har lyst til å si noe spesielt til dere. Først og fremst, gratulerer med at dere har tatt et godt og fornuftig valg. For første gang på mange år, så er det nå faktisk like mange som velger yrkesfag som studieforberedende. Og jeg er veldig opptatt av at det skal stå respekt av det å ha et fagbrev. Vi kommer til å trenge mange tusen fagarbeidere fremover. Og da må faktisk flere elever søke seg til yrkesfagene. Og det at det nå er omtrent halvparten som gjør det, det er veldig gode nyheter. Det er veldig fint med en akademisk utdannelse, men det er også utrolig fint med fagarbeidere. Og det å fremsnakke betydningen av å ta den type utdanning, utrolig viktig. For det var en periode hvor vi snakket så mye om akademisk utdanning at satt et litt sånn negativ stempel på fagbrevene, og det er altså så meningsløst. Dette er noe av det viktigste vi gjør. Hvis vi ikke har fagarbeidere, så går ikke dette landet rundt. Økningen av antall søkere til yrkesfagene har gjort at mange ikke fikk plass ved Ås videregående skole, ifølge rektor Anne-Karin Øksnevad. Ja, i år så har vi hatt veldig stor søkning, og bare på elektroavdelingen så hadde vi i år 150 primærsøkere til 90 plasser. Jeg husker ikke tallene for alle de andre programområdene, men vi ser nå at de ventelistene som jeg har, og de eleverne som står uten skoleplass, det er kun på yrkesfaglige programområder. Det var mange spente elever som ankom Ås videregående skole denne dagen. Selv husker finansministeren hvordan det var første skoledag da hun begynte på videregående skole. Jeg husker det kjempegodt. Det er klart du kommer jo helt alene. Kanskje du kjenner en eller to, ikke sant? For at når man søker seg til videregående, så er det jo litt utenfor bokrets og sånne ting. Så du er spent om du får noen hyggelige klassekamerater, og det er noen kjekke gutter der, og alt det der. Det er jeg spent på. Så selvfølgelig læreren, eller læreren med. Jeg tror jo jeg, som alle andre elever, jeg husker veldig godt de aller beste lærerne mine, men jeg husker også de aller dårligste, altså.